Det vi nå skal ha siste nordmann I kvalifiseringen, Marius Lindvik. Fjerdeplass og delt tiende I treningsomgangene. Det mye god vind inn I bakken nå. Her på Lindvik så blir det rundt K-punkt. Vi ser at det ganske langt ned til den grønne ledestreken. 121,5 meter. Det et pent topp av Lindvik, så stilkarakterene bør være gode. Ja, det et fint hopp, og han gjør sakene sine mer enn godt nok her, Marius. Det var fine forhold fra kuren, og jeg hadde liksom trodd at den der skulle stikke enda mer enn det. Marius han sånn tålig på gang, og har trua på at han skal opp et par